I kveld skal vi prøve å gå gjennom litt sånt utstyr. Jeg regner med at mange kunne tenke kanskje å få se litt hva slags utstyr man kan få tak i. Det her er for å ta med seg fata på dura. Hva slags tur det er jo opp til hvem som har. Det her kjøpte jeg for masse år siden. Her setter jeg en 16 grams patron. CO2-patron normalt sett. Og det her er jo gasskoblingen med tilbakeslagsventil. Så den setter du på fatet. Drar opp den klemmen der. Og så rett ned på fatet. Og for å få gass inn i fatet så har du en avtrekker her. Dette er den rimeligste måten du kan bruke, få pusha øl ut av fat, eller væske ut av fat. Det er ikke noe rimelig. Ja, jeg husker ikke prisen på den. Og det var jo selvfølgelig ikke med gasskoblinga. Jeg har brukt den en gang på et 19 liters fat. For masse år siden. Og det ble første og siste gang. Du har ingen kontroll på hvor mye trøkk som går inn. Og dermed så kan du risikere med servicestående en stund at CO2-en suges opp og ølet blir karbonisert. Og hvis det er for mye CO2 i tområdet, så kan det også bli karbonisert. Så de herrene, ser dere dem noen plasser, så ikke kjøp dem. Det er med tråd. Helt i lenge. Neste skal jeg opp. Selvfølgelig vi snakker om prisblokk. Skal jeg opp. Det er de her som tar også 16 grams patroner. Her har du som du kan stille trykke. Fordel med det. Prisen er også ganske rimelig på dem. Det er en sånn 400 kroner og sånt der. Så er 400 kroner. 399, 499, noe sånt der. Lett. Og tar jo ikke mye plass. Her er ikke gasskoblingen satt på. Som dere ser. Og der er jo hvis dere kjøper setter, det er 5 liter setter som en del bryggebutikker selv. Så med 5 liter svata og kran og alt, piknikkran og alt, så er det de her du får. Denne er litt grann bedre enn noen som er litt grann billigere. Men jeg har dem ikke. Med da at den nipperen som sitter her sitter jævlig godt skrudd fast. Så når du har skrudd på gasskoblingen så kan du vende litt på den for å få den til å stå. Sånn at du kanskje greier å se hva du har stilt på gassiden. Jeg har brukt den her en par ganger. De her en par ganger. Jeg kan si det sånn. Det er ikke de beste å bruke. Og jeg skal ta ulempen med dem. Det første ulempen. Det er at den her er ikke
ikke beskyttet i det hele tatt. Så hvis fatet velter, den står på fatet, og fatet velter, så er det veldig lett å knuse de her. Og det er ikke noe som vanlige bryggebutikker går og har inne som deler. Det andre store ulempen med de her, jeg vet ikke hvor godt, dere ser det i rød pakning der, eller oransje kanskje, mer rett. Du skruver patronen, det, du må bruke 16 grams patroner med gjenger. Så du skruver patronen, så setter jeg en pinne eller en nål, på en måte en nål, som stekker hull i patronen, og dermed kommer gassen opp i regulatoren. Du må være ganske rask når du skal teite åt de her. Og 16 grams patroner blør du veldig fort ut. Så stor ulempe med akkurat det der at de er tom, før du vet ordet da. Og så blir jo, på grunn av at kassen er kald, så blir patronen også veldig fort kald. Så det blir ekkelt å ta i. Når de er ny, så er ikke det et så stort problem, for da er den der en pakning, ja. Ja. Ja, for det er ny, og ikke presset seg inn, så etter hvert du har brukt den, så må du skru mer og mer åt, for å, eller bytte ut den pakningen, preke ut den pakningen, og ærlig talt, jeg har ikke sett noen på så der de selger. Neste skritt opp, ganske prismessig og det er den her fra Kegland. Her koster 9,90. Jeg satt opp for 16 gram med en gang. Ut av butikker der. Og har også trøkkventil. Det har ikke de andre, visst. Så her kan du slippe gass ut. Har også, jeg har ikke prøvd den her, jeg kommer til å prøve den ganske snart. Har samme som den Deluxe adapteren til CO2 patronen, flasken da, at den har den her skruven som du ja, skruver ned som punkterpatronen da. Så når du har skruvet ut og skrudd sånn at det ikke en nulltrykk kan komme inn da, i regulatoren, eller ut av regulatoren da, så vil du ha kontroll på hva som skjer. For du kan skru den her ned etterpå når du har teit og åt. Og dermed punkterer på tråden. Annen stor fordel med de her, jeg nevnte jo det på de her. Her setter den beskyttet. Så den er ikke så utsatt for slag, hvis fatet velter eller du møster. Selvfølgelig med sånne små ting som det her, så skal man ikke drive og hive deg i vegga eller, ja. Bare hardhent med det. Hardhent med det. En annen fordel med denne regulatoren her, som er fra Keglando, det er at du kan skruva denne. Eller en mutter, eller en adapteren her da. Og dermed så får du vanlig CO2-flaske, sodastimflaske. Så du kan bruke begge. Du kan også få kjøpe adapter som tar 72,
Det er 74 grams matron her, det er 72. Som du setter inn her da. Veldig tung ulempe. Veldig tung i forhold til hva det egentlig er for noe. Skulle jeg tippe seg mot et kilo. Sånn, sånn er det nå. Du får med, glemte jeg. Du får med også den jeg setter når du kjøper den. Den her er forbrukslang. Den ideen skulle du rett på. Gass. Adapter. Gass. Til gass på fat. Her kan du bruke duofit. Det er 6,5 er det vel. Og så ha flere utganger med samme trykk. For det da også. Nevnte jo en ulempe. En annen ulempe med det her. Det er det at de koster. Jeg synes det er et svindyr. Men jeg bestemte meg for å kjøpe den. For å... Ja. Jeg plagdes nok med gasslekkasje at jeg vil prøve den her. Og så er det jo det at den også kan brukes på vanlig sodastrykk. Det var også et. Og det at man med tre sett inn i et sånt lite hus. Jeg har ikke prøvd den, som sagt, ennå. Men jeg gleder meg til å gjøre det. Men ja, makten er deretter. Tredje må, og det her må jeg si at den her er veldig gammel. Den er beregnet for å gå rett på sodastimflask. Var kjøpt før 2015 en gang. Og i fjor så fant jeg ut plutselig at den virket ikke lenger. Gjengene var ok. Så jeg kunne skru den på flasken. Men den pinnen som sitter der, har nådd aldri ned på ventilen. På flasken. Så flasken ble aldri åpnet. Så best dere kjøper de her regulatorene, så vær obs på at det er at de passer til dagens flask. Eller så har dere bomkjøp. De er ikke så svindyr. Jeg husker ikke prisen på dem nå, men de er ikke så svindyr. Men en ulempe er, og det er det med alle sånne miniregulatorer, det er det at du aldri ser noe trykk fra patronen eller flasken. Jeg liker faktisk å se. For du skal aldri bruke de termometer der til å se hva de to flasker er tom. For den vil stå på trykk. Og så vil den sakte, det men sikkert, plutselig begynne å dette nedover, også den tom. Så det er ikke noe for å vite hvor mye du har igjen på flasken. Den vil ikke gå ned sånn. 5 ganger. Den er enten full, eller så er den tom. Ofte på de der.
Det var fire forskjellige måter å kvalifisere for tur. Den jeg kommer til å si er den som vil få best i mest igjen. Men er jo denne fra Kengland. Den er nye mini-regulator. Ny og ny. Den har vært på markedet i stund. Lika den. Og lika også veldig godt at du har den valgfriheten med at du kan bytte ut den koblingen her da, som går etter gassadapter og sette på denne, så kan du bruke slanger og kanskje, og dermed også bruke flasker på flere fater som du kan bruke eller har trykk til flere fater. Når det gjelder karbonisering, så er med til å aldri bruke 16 grams patroner til karbonisering. Eller de her regulatorene til karbonisering. De her da. Det er B-ombruk. Så øl som du skal ta med kan være veldig lurt å ha det ferdig karbonisert, og så overfører det til det fatet dere skal ta med. Lukka da. For å beholde både trykk og ikke risikere oksidering. Så mye oksidering. Ja. Den store diskusjonen er om du ikke oksiderer dem. Mulighet til å være der. Man bruker aldri sånne små regulatorer til karbonisering. For det første er det neppe så presis at du vil få dem rett til etter stil. Så de er til når du små regulatorene eller miniregulatorene fruntatt de her som er beregnet på solen sin plass da er lagt til det da er for tura eller fest eller tur eller det er ikke noe du blir det så mye om. Jeg kommer til å komme tilbake med en ny video om en stund der jeg kommer til å gå gjennom denne regulatoren med hva jeg liker og ikke liker. De tingene jeg liker med han, det har jeg faktisk ifra Kegler en del av da. Så det kan hende at det endres med tid. Vi får slå. Men jeg tror det er alt. Og da ønsker jeg også de som tar sommer, som skal på tur og sånt, god sommer. Jeg kommer til også å dra på tur ferie. Jeg har snart ferie, men det blir nok mye hjemme. Og rundt om i området. Men god sommer, folkens.